Velkommen til sending fra oss i Petroleumstilsynet. Den 2. desember i fjor skjedde det en hendelse med brann på Equinor sitt landanlegg på Tjeldbergodden i Møre og Romsdal. Petil vurderte denne hendelsen som alvorlig og iverksatte en egen gransking. Granskingen er nå ferdig, og vi skal i denne sendingen presentere resultatene og gi en vurdering av dette. Det er Jorunn Bjørvik som leder granskingen som presenterer resultatene. Jeg vil i denne presentasjonen gå gjennom hovedelementene i vår granskingsrapport. Presentasjonen delt inn i fem deler. Først vil jeg ta for meg bakgrunnsinformasjonen som relevant for hendelsen. Så går jeg gjennom hendelsesforløpet. Deretter vil jeg presentere våre vurderinger rundt hendelsens potensial og årsaksforhold. Og til slutt vil jeg gå gjennom våre observasjonspunkter etter granskingsarbeidet. Jeg skal begynne med å gi litt bakgrunnsinformasjon. Industrianlegget på Tjeldbergodden består av et gassmottak for gass fra Heidrun, en metanolfabrikk og en luftgassfabrikk. Anlegget startet opp i 1997 og lokalisert på Tjeldbergodden i Aure kommune på Nordmøre. Det Equinor som operatør på anlegget. Gassen fra Heidrun sammen med oksygen fra luftgassfabrikken benyttes til metanolproduksjon gjennom en prosess med reformering, syntese og destillasjon. Overskuddsvarme fra prosessen med metanolproduksjon benyttes til dampproduksjon, og dampen igjen benyttes som energikilde i ulike deler av anlegget, i tillegg til at den også benyttes til strømproduksjon via en totrinns dampdrevet turbingenerator. Bildet viser industrianlegget på Tjeldbergodden. Hendelsen inntraff i kompressorbygget, som en del av metanolfabrikken. Bygget markert med en sirkel på bildet. Luftgassfabrikken vist til høyre for metanolanlegget, og gassmottaket ligger bak luftgassfabrikken. I kompressorhuset det utstyr for kompresjon av syntesegass. Syntesegass en hydrogenrik gass og et mellomprodukt i framstillingen av metanol. I det samme bygget det plassert en dampdrevet turbingenerator med tilhørende hjelpesystem. Selve hendelsen var et turbinhavari med påfølgende brann. Den dampdrevne turbingeneratoren som forårsaket hendelsen illustrert på denne forenklede skissen. Høytrykksdamp på 110 bar og 475 grader rutes inn på høytrykksdelen av turbinen. Mengde damp reguleres av en mengdestyrt reguleringsventil på innløpet. Trykket reduseres til ca. 45 bar med en tilhørende temperatur på 350 grader på utløpet av turbinens første trinn. Og det et uttrekk av damp på mellomtrykksnivå. Det i hovedsak denne dampen som benyttes som energikilde i prosessen. Resterende damp blir sendt til lavtrykkstrinnet på turbinen via trykkontrollerte reguleringsventiler. Dersom dampturbinen ikke i drift, kan damp fra høytrykksnettet rutes direkte inn på mellomtrykksnettet via en reduksjonsstasjon. Dampturbinen driver en synkrongenerator som i normal drift tilkoblet strømnettet på Tjeldbergodden. Tilkoblingen via en fleksibel kobling og et hastighetsreduserende gir. Når generatoren tilkoblet strømnettet, turtallet gitt av nettfrekvensen på 50 Hz. For å beskytte maskinen mot havari, så har den et rusningsvern. Dampturbinen og generatoren overvåkes konstant på en rekke parametere som vil initiere nødstopp. Eksempelvis turtall og vibrasjon. Nødstopp kan også initieres manuelt i kontrollrommet og lokalt ved maskinen. I tillegg et mekanisk rusningsvern som består av en eksentrisk bolt som festet inne i rotoraxlingen med en fjær. Ved høyt turtall vil bolten bevege seg utover av sentrifugalkreftene og treffe en arm som blør av oljetrykket som holder både hurtiglukker, HP og LP reguleringsventiler åpne, slik at de vil stenge. Uansett hva som initiert nødstopp, så aksjonen den samme. Generator frakobler strømnettet og damptilførselen stanses. For å stoppe damptilførsel inn til maskinen, så det to ventiler som har en funksjon knyttet til dette. Og disse markert med røde ringer på figuren. På høytrykkssiden det en stengeventil som i normal drift holdes åpen av oljetrykket mot en sammentrykket fjær. Ved en nødstopp vil trykket i trippoljekretsen raskt bløs av, og ventilen vil stenge umiddelbart. Denne ventilen kalt hurtiglukker på skissen og i rapporten vår. For å hindre tilbakestrømming fra mellomtrykket,
så det en aktuatorstyrt bakslagsventil som skal isolere. Dette en spesiell ventil hvor lukkefunksjonen kan oppnås av to funksjoner. Enten som en ren passiv tilbakslagsventil, hvor ventilen stenger ved tilbakestrømming av damp, eller ved en solenoid via signal tvangslukker ventilen. Ventilen har en arm med et påmontert vektlodd som kan benyttes ved test av tilbakslagsventilen. Denne utformingen årsaken til at ventilen har fått navnet Flintstone, som den også er kalt på skissen og i rapporten vår. I forkant av hendelsen var det normal drift i anlegget. En aktivitet for å justere reguleringsparametre på turbingeneratoren pågikk. Dette var en planlagt aktivitet, og det var ekstra bemanning i kontrollrommet på grunn av dette. Før jeg går gjennom tidslinjen for selve hendelsen, vil jeg beskrive noen aktiviteter tidligere samme år som kan ha hatt betydning for hendelsesforløpet. Som beskrevet Flintstone-ventilen viktig for å hindre tilbakestrømning fra dampnettet i en nødstoppsituasjon. Tidligere samme år hadde det vært flere utfordringer med denne ventilen. I januar ble det opprettet en notifikasjon på grunn av ekstern damplekkasje. I forbindelse med en sandblåsingsjobb i området ved ventilen i oktober ble ventilen dekket til mens anlegget var i drift. På grunn av varme under tildekkingen ble sannsynligvis solenoiden til Flintstone-ventilen skadet. Svekkelsen på ventilen ble oppdaget på en loggerunde i etterkant, da det ble oppdaget bevegelse på aktuatoren til Flintstone-ventilen. Solenoiden ble midlertidig reparert mens anlegget var i drift. Senere samme måned ble det oppdaget at den eksterne damplekkasjen økte. I forbindelse med en stopp av anlegget i november, som for øvrig hadde et normalt forløp, ble det foretatt en ny midlertidig reparasjon av ventilen, som blant annet inkluderte stramming av pakkboks for å begrense ekstern lekkasje fra ventilen. Dette betyr at det var foretatt midlertidige reparasjoner som kunne påvirke begge stengefunksjonene til ventilen. Vi har etablert tidslinjer for hendelsen, og jeg vil nå gå gjennom hovedelementene i denne. Etter morgenmøtet startet aktiviteten med å kalibrere reguleringsparametre for turbingeneratoren. Rett før 2:30 tas regulatoren ut av kaskade, noe som har betydning for hvordan generatoren blir styrt. Ganske raskt blir det oppdaget at respons ikke er som forventet, og maskinen legges inn i kaskade igjen. Respons er fortsatt ikke som ønsket, og det besluttes å initiere nødstopp av systemet. Ganske umiddelbart blir generatoren frakoblet strømnettet, men øvrig respons er ikke som forventet. Turtallet fortsetter å øke. Etter ca. 5,5 minutter kommer det vibrasjonsalarmer, og dette antar vi tidspunktet på selve havariet. På dette tidspunktet var hastigheten langt høyere enn det turbinen var dimensjonert for. Etter et minutt etter dette kommer det et signal om branndeteksjon fra kompressorhuset. Det kommer også informasjon inn til kontrollrommet fra operatører ute i anlegget om det som skjer. Som tidligere nevnt er turbingeneratoren plassert i samme bygg som syntesegasskompressoren. Syntesegass er en hydrogenrik gass som derfor lett antennbar. Og for å hindre eskalering av hendelsen blir det initiert nedstengning og trykkavlasting av syntesegasskompressoren fra kontrollrommet. I tillegg blir det også initiert delusj som dekker syntesegassystemet. Når tilførsel av smøreolje fra turbingeneratorens smøreoljesystem stanset ca. 22 minutter etter hendelsen, reduseres brann ganske raskt. Når brannen redusert, blir også manuelle brannkanoner i nærheten av bygget startet. Det oppnås personellkontroll ca. 15.24, og ca. 1 time etter brannen var startet, var den slukket. Inspeksjonen av området i etterkant av hendelsen viser at hurtiglukker, HP-reguleringsventil og LP-reguleringsventil har stengt som forventet ved nødstopp. Flintstone-ventilen stod også i stengt posisjon når vi kom dit, men solenoiden hadde ikke sluppet trykket inn mot aktuatoren. Dette betyr at tvangslukkingen ikke hadde fungert. Lukkingen som passiv tilbakeslagsventil mener vi har blitt aktivert først etter turbinhavariet. Den fikk da en større tilbakestrømming av damp enn det som var før maskinhavariet. LP-reguleringsventilene er utformet med noen hull som har en funksjon i forbindelse med oppvarming og nedkjøling av maskinen. Når generatoren kobles fra nettet er det ingen motstand i systemet, og beregninger utført av leverandør har vist at mengde damp som slipper gjennom disse hullene er tilstrekkelig for å gi økt hastighet på maskinen når den frakoblet.
Den økte hastigheten resulterte i at turbinbladet løsnet fra rotoren, som kilte seg og bråstoppet. Bråstoppen medførte akselbrudd mellom dampturbin og gir. Komponenter fra turbinens aksling og en fleksibel kobling på akslingen ble med stor kraft kastet rundt og traff blant annet rør til maskinens smøreoljesystem, noe som igjen resulterte i en lekkasje av smørolje. Smøreoljen antente, og dette startet en brann. Brannen spredte seg ikke til andre systemer i kompressorhuset. Den faktiske konsekvensen av hendelsen var havari av turbingenerator med påfølgende brann, som førte til skade på bygning og utstyr. Og i tillegg var det et estimert utslipp av smørolje på ca. 1000 liter, samt en nedetid på anlegget for metanolproduksjon på ca. 12 uker. Når det gjelder potensielle konsekvenser, er det granskingsgruppas vurdering at hendelsen kunne ha medført alvorlig personskade eller død. Med nødstopp skal uteoperatør fysisk sjekke turbingeneratoren. Dersom uteoperatør eller andre hadde befunnet seg i kompressorhuset på havaritidspunktet, kunne de ha blitt truffet av flygende komponenter. Komponenter har også blitt slynget med stor kraft gjennom veggen på kompressorhuset og kunne truffet personell på utsiden av bygget. De flygende komponentene har også truffet syntesegassanlegget. Dersom dette hadde medført en lekkasje av syntesegass, kunne det resultert i en eksplosjon eller en større brann. Den direkte årsaken til hendelsen mener vi var at Flintstone-ventilen sviktet i å isolere mot dampnettet når nødstopp ble initiert, og at det dermed var tilførsel av damp til systemet etter at generatoren var frakoblet strømnettet. Vi bygger denne konklusjonen på befaring av området og tilstand på ventiler i etterkant av hendelsen, samt mottatt resultat av beregninger som viser at strømningsmengden gjennom hullene i LP-reguleringsventilen er tilstrekkelig til å øke rotasjonen på maskinen når den er frakoblet strømnettet. Selve årsaken til at ventilen sviktet er ikke avdekket, da det fortsatt pågår tekniske undersøkelser av solenoiden. Når det gjelder bakenforliggende årsaker, er det etter vår vurdering tre ting vi vil trekke frem. Det første punktet går på identifisering og oppfølging av komponenter med barrierefunksjon. Klassifisering av utstyrskomponenter er styrende for hvordan de følges opp i en driftssituasjon. Dette gjelder blant annet ved utarbeidelse av et vedlikeholdsprogram og krav til funksjonstesting. Hvilken prioritering de får i forbindelse med vedlikehold, hvem som involveres ved svekkelser, vurderinger ved behov for kompenserende tiltak ved svekkelser og oppfølging av teknisk integritet. Både hurtiglukker og Flintstone-ventilen er i vedlikeholdssystemet vurdert til lav med hensyn til konsekvensene for HMS, og deres rolle som barriereventiler var ikke reflektert i vedlikeholdssystemet, noe som medfører at det ikke er identifisert ytelseskrav og dermed heller ingen oppfølging av disse. Ved svekkelser på systemet blir det da heller ikke vurdert om det er behov for kompenserende tiltak. Bakgrunnen for at komponentene blir klassifisert som lav er ikke kjent, men i opprinnelig leverandørdokumentasjon har det vært informasjon tilgjengelig om deres barrierefunksjon, samt anbefalinger knyttet til test av disse. Det andre punktet går på at de verifikasjonsaktivitetene som har vært gjennomført på anlegget ikke har fanget opp at hurtiglukker og Flintstone-ventilen har en barrierefunksjon, og at de dermed er feil klassifisert i vedlikeholdsprogrammet. Kravdokument som benyttes som underlag med verifikasjoner inneholder ikke spesifikke krav knyttet til dette systemet. Og til slutt tilgjengelighet på dokumentasjon for anlegget. Opprinnelig leverandørdokumentasjon inneholder informasjon knyttet til funksjonalitet og anbefalinger for oppfølging av bl.a. hurtiglukker og Flintstone. Etter vår vurdering er disse anbefalingene ikke tilstrekkelig reflektert i systemet som benyttes til oppfølging og drift i dag. Mangelfull tilgjengelighet på beskrivelse av sikkerhetsfunksjoner kan bidra til at informasjonen ikke er tilstrekkelig kjent for de som skal følge opp systemet. Våre observasjoner deles i to kategorier. Avvik, som er de observasjonene der vi har konstatert at det er brudd på regelverket, og forbedringspunkt der vi ser mangler, men ikke har nok opplysninger til å kunne påvise brudd på regelverket. Vi har identifisert fire avvik og to forbedringspunkt i vår rapport. Det første avviket er knyttet til manglende identifisering av sikkerhetsfunksjon og oppfølging av barrierer. Hurtiglukker og Flintstone er barriereventiler som skal beskytte dampturbinen mot rusing ved å hindre damptilførsel til turbinen i en nødstoppsituasjon.
Gjennomgang I vedlikeholdssystemet viste at hurtiglukker og Flintstone var klassifisert som lav med hensyn til konsekvensene for HMS. Det ikke etablert ytelseskrav for Flintstone-ventilen eller hurtiglukker I vedlikeholdssystemet. Test av Flintstone-ventilens passive tilbakeslagsfunksjon var ikke beskrevet I systemet. Det var gjennomført midlertidige reparasjoner knyttet til begge stengefunksjonene på Flintstone-ventilen. Barrierefunksjonen ikke reflektert I vedlikeholdssystemet, og det ble ikke gjennomført vurderinger knyttet til behov for kompenserende tiltak som en konsekvens av midlertidige reparasjoner og mulig svekket barriere. Opprettet arbeidsordre på reparasjon av Flintstone-ventilens aktuator var ikke utført innen fristen, og det var heller ikke gjort vurdering av eventuell forlengelse av fristen. Det andre avviket knyttet til mangelfull oppfølging av systemet for å identifisere tekniske og operasjonelle svakheter. Det etablert rutiner for gjennomgang av de ulike systemene på Tjeldbergodden for å følge opp teknisk tilstand og avdekke mangler ved design. Disse gjennomgangene ivaretar I hovedsak oppfølging av definerte barrierefunksjoner og etablerte krav. Spesifikke krav knyttet til turbingeneratoren ikke reflektert I det underlaget som ble benyttet I gjennomgangene. Neste avvik knyttet til dokumentasjon. Driftsdokumentasjonen for utstyrskomponenter tilknyttet turbingeneratoren manglet eller var lite tilgjengelig. Opprinnelig leverandørdokumentasjon inneholder informasjon knyttet til funksjonalitet og anbefalinger for oppfølging av blant annet hurtiglukker og Flintstone-ventilen. Denne informasjonen ikke I tilstrekkelig grad reflektert I den informasjonen om systemet som benyttes til oppfølging og drift I dag. Dataark for hurtiglukker og Flintstone-ventil var ikke tilgjengelig. Neste punkt peker på at sikkerhetsavstand til brannstedet ikke var etablert eller kjent for beredskapspersonellet. Da beredskapspersonellet ankom, var det ikke kjent med hvilken sikkerhetsavstand de skulle forholde seg til ved innsats på det aktuelle brannstedet. Herunder hva som sikker avstand ved fare for eksplosjon eller ukontrollert utkast av fragmenter fra brann og eksplosjon I kompressorhuset. Det første forbedringspunktet går på at ytelseskravet til opptellingen av personellet inne I anlegget etter alarm og varsel om evakuering gitt, uklart formulert og kommunisert. Det andre punktet viser til at Tjeldbergodden har egen brannbil med vann- og skumleggingsutstyr som det uklart hvordan ble brukt under innsatsen på brannstedet. Anne Myrvold, hvordan vil du karakterisere denne hendelsen? Hendelsen på Tjeldbergodden 2. desember I fjor var en alvorlig hendelse. Vi vurderte det med en gang og igangsatte derfor vår egen granskning. Granskningen bekrefter jo det at dette var alvorlig og kanskje enda mer alvorlig enn først antatt. Hovedgrunnen til det jo at vi ser at denne hendelsen har et storulykkepotensial. Her kunne det både vært personskade, alvorlige personskader eller død, og betydelige økonomiske tap. Petil har nå gitt et pålegg til Equinor. Hva innebærer det? Ja, et pålegg et kraftig og sterkt juridisk bindende virkemiddel. Og det funnene I granskningen vår som grunnlaget for at vi reagerer sånn. Pålegget vi gir til Equinor, det handler om barrierestyring. Det handler om at utstyr med sikkerhetsfunksjoner, at det identifiseres, klassifiseres og følges opp. Og det inkluderer at det vedlikeholdes. Enkelt sagt så kan vi si at Equinor må ha full oversikt over utstyr med sikkerhetsfunksjoner og sørge for at det fungerer slik det skal. Equinor har fått frist til 31. desember I år med å etterkomme pålegget. Betyr det at anlegget må være stengt frem til da, eller kan driften foregå som vanlig? Ja, pålegget vi gir innebærer ikke noe stans av Tjeldbergodden. Det viktig å understreke at de funnene vi har sett I avvikene vi har sett I granskningen, de alvorlige, men de på et overordnet nivå. Det handler om styring og systemer. Og det ingenting I granskningsrapporten vår som indikerer at anlegget må være stengt. Anlegget var stengt I cirka 12 uker. Equinor startet opp igjen I februar, og det Equinor sitt ansvar å både stenge ned og starte opp igjen, sørge for gode vurderinger av det, og drive sikkert hver eneste dag.
I fjor høst var det to store branner på Equinor-opererte landanlegg. Først var det Hammerfest LNG, og så denne på Tjeldbergodden. Begge hendelsene gransket av Petil. Ser du noen fellestrekk mellom disse granskingene og funnene? Det to hendelser som både har noen fellestrekk og selvfølgelig forskjellige. Enkelt sagt kan vi si at det handler jo om vedlikehold og vedlikeholdsstyring som en felles bakenforliggende årsak. Men for Tjeldbergodden så handler det først og fremst om klassifisering av utstyr og oppfølging av det, mens for Hammerfest LNG så handler det om endringer i et vedlikeholdsprogram for filterne i luftinntaket på turbinen, og at man hadde gjort de endringene uten de gode risikovurderingene. Begge disse granskningene inneholder mye god og viktig informasjon. Vi vil bruke det videre i våre tilsyn, og jeg oppfordrer jo selskapene i næringen til også å lese og bruke dette materialet for å ta inn i sitt eget sikkerhetsarbeid i selskapene. Hva forventer du at Equinor gjør nå fremover for å unngå lignende hendelser? Ja, Equinor må korrigere disse avvikene. De må ta tak i påleggene og sørge for at de lukkes. Og det klart at de må sjekke at de tiltakene de iverksetter, at de fungerer sånn som de skal. Equinor må lære, og de må nok jobbe med etterlevelse. Etterlevelse av egne prosedyrer og systemer er avgjørende for å unngå nye hendelser. Og da snakker vi om etterlevelse på alle nivåer i selskapet. Da sendingen ved veis ende. Rapporten fra granskingen finner du på ptl.no. Takk for at du så på.